Ja, jeg setter godt til rette og slapper av litt i nakken. Desto bedre dere slapper av, og vi alle slapper av, desto bedre resultater får vi. Så bare slipp løs nakken. Sånn, ja. Bra. Og så slipper vi på skuldrene. Bra, litt stive skuldre her, ja. Kom igjen, slipp løs. Flott. Dette går bra. Og så slipper vi brystet. Vi tar det en gang til. Flott. Ok, nå skal vi gjøre to innpust, på det tredje innpustet, så holder vi pust. Utpustene er dobbelt så langt som innpustene nå. Ok, slapp helt av. Pust inn. Pust inn. Veldig bra.